svarte joggeskoene. Hennes våte. Alt er bedre nå. De rommene er våre. De rommene er våre. De bilene er ikke våre. Joggesko hennes er våte. Datteren min, datteren, lærer å sykle. Jeg leser aldri de avisene. Jeg liker ikke noen av de ikke noen de bøkene. Alt er bedre nå. Alt er bedre nå. Hører du de barna? Moren min sykler. Moren sykler alltid. Sykler til jobb. Sykler